messa treffer vi en gammel kjenning og debattant fra Haifu-sentralen, Sneakersis. Denne gangen han i sivil og har ikke noe utstilling, men vi spør han likevel, Sneakers. Hva synes du om, hva tror du kommer til å skje innen high-end hi-fi fremover? Nei, det fortsetter vel i det sporet der med å henvende seg til luksusmarkedet sånn som det gjør i dag. Så den teknologiske utviklingen sånn, på den lavere, den går jo da i ensretting, men individualismen den kommer til å fortsette her? Ja, det har vel aldri eksistert noen teknologisk utvikling på high-end. Det har ikke det. Hvordan vil du beskrive det da? Nei, altså... Det er jo litt sånn omvendt. Hvis man tenker seg en Mercedes S-klasse, så får den masse nytt fint utstyr. Og noen år senere så ser vi det på de billigere bilene. Innen Hi-Fi så har vi mer det at Mercedes C-klasse får masse nytt fint utstyr, og noen år senere, så, hvis de er heldige, så ser vi det på S-klasse. Så du rekner ikke med at smitteeffekter går nedover på luksusprodukter? Ja, så for at noen skal bli smittet, så må noen først være syke da. Sneakers, man får spørre deg om hva du tror, hvor lenge kommer Hortenmessa til å fortsette? Hortenmessa fortsetter til hotellet blir rivet. Men hva tid tror du hotellet vært rivet da? Ja, nå er det Hortenmessa som holder liv i hotellet da, så da blir det så lenge Hortenmessa eksisterer. Hva synes du om den teknologiske utviklingen på high-end? Hva sa du nå? Den teknologiske utviklingen i en high-end. Hva går utviklingen? Jeg skjønner ikke hva du sier. Ta neste spørsmål. Ja, Sneakers, dette her med hi-fi og rekruttering av nye kundegrupper. Vi ser jo at 50% av befolkningen mangler kvinnfolka. Hvorfor er det så lite kvinnfolk på Hortenmessa? Ja, det har sin naturlige forklaring i det at myten om at kvinner faktisk kan gjøre flere ting på en gang ikke stemmer. Så det er egentlig bare menn som kan høre på to høytalere på en gang. Sneakers, vi ser også her et stort fravær av de yngste. Det er mye eldre herrer som går rundt her. Hva er grunnen til at ungdommen ikke er så mye til stades på Hortenmessa? Ja, det her er jo genetisk betinget. Det har seg jo sånn at de gråhåra og hi-fi-nerdene, de er jo nesten utelukkende single eldre menn, og de produserer jo da ikke avkom, og på den måten så forplanter ikke disse genene seg videre, så vi får ikke en oppvoksende generasjon hi-fi-interesserte. Sneakers, vi ser at innen high-end, der er det veldig stort alvor og mye tunge ting som foregår. Bør den kanskje prøve å lette opp litt og prøve seg med litt humor i bransjen? Humor? Ja, humor, ja.